Jeg er utdanna sykepleier og starta å jobbe i hjemmetjenesten på Gibostad. Syns det er veldig flott å jobbe i Gryllefjord. Det er kjempefint personale. Vi har flott natur omkring oss. Det som er spesielt ved å være i Gryllefjord, det er at det er langt til sentrum. Du er nødt til å være veldig selvstendig og ta avgjørelser sjøl. Men også kommunisere da med legetjenesten. Personal og ja, også de som bor her, snakker ærlig fra levra og sier hva de mener. Men vi har en god tone. God mat har vi. Veldig bra kjøkken. Det setter både personal og pasienter eller beboere pris på. Og jeg tok min siste vakt, da var jeg nesten 77. Så jeg har gjort min del. Jeg driver seg godt. Jeg kjenner jo alle og vet hva jeg kan forvente. Er det noe jeg trenger, så ber jeg om det. Kan dem, så får jeg det. Men her har jeg det godt. Mat og tungen er god. Så etter 3-4 dager, sånn kick i kroppen min. Aha, nå har du den bra. Trives veldig godt. Og jeg tror jo at noe av det er på grunn av godt samhold i kollegiegruppa. Og at vi jobber på tvers og utvikler oss faglig hele tida. Vi er veldig opptatt av å ha kvalitet på det vi gjør. Det syns jeg er veldig bra. Vi er en godt sammensveisa gjeng, og vi jobber godt i lag. Vi har eget kjøkken, og det er vi veldig stolt av.